for å frakte meldinger og viktige personer, og til dels også som ambulansefly. Den hadde mulighet for å legge inn båre I bakre delen. Litt andre vinger, litt kortere og kortere vinger og en litt annen vingeprofil. Og går da under betegnelsen klippt ving. Og da det litt enklere å foreta akrobatiske øvelser. I hvert fall for de som drevne med stikka. Men det krever at man holder farta oppe for å drive med koselig lyd. Det en femcylindret stjernemotor som sitter I nesa på Geis vakuum. Det litt fantasi, så kan man jo kalle det for et hjerte.
Så Geir har tatt sitt hjerte til motomstegnene, det helt sikkert. Og der ligger vakuum på finale med landingslys tent. Det er jo litt spesielt da, når man lander fra høyre til venstre på Notodden, så man flyr høyre svinger. Det ikke alle modellflyvere som så glad i å fly høyre svinger, det mye lettere å fly venstre svinger. Men det noe man må trene. Det var akkurat nede, og vi skal få litt tid.